Sjekk i skapet før du legger deg, desto monstere. Det nytter ikke å skrike om hjelpene til de voksne. Monstere, det tar deg med på heksevals. Og du kommer ikke herifra igjen i verste fall. Lærte lekse mine, livet et boksen går. Frykt kan vokse, og du må slåss i skapet, det er hvor monstre står. Men monstere er redd for folk i cardigan. Så ikke redd for en kar å skyte i verdenskrem. For noe tydelig snakk, så si til monstre, pell deg ut. For du er vel ikke noe redd for kjelleren, gutt. Vi er ikke redd, vi tar opp på en monster beat og lage lyd som flagger dyr og lock up til oss monster hit. Vi står i posen kris, hva har du i posen din? Rene ting som reflekterer alle dine kosedyr. Vi er monstere og lidende av monstere, og monstere er sykt som faen. Du blir jævla av et monster. Hver dag lager sitt av blomster. Det finnes ingenting som blomster. Du blir jævla av et monster. Du blir jævla av et monster. Flagga laget sitt av blomster. Du finnes ingenting som blomster. Du blir jaget av et. Vind i hagen din. Monstere er levende i samtida og samme drøm. Så klart vi flyt som fann, for monstere det kan jo svøm. Er det skummelt, sier du? Jeg tror det er sånn ekte er. For med skatting stor som fann, så bør man ikke være eplekjekk. Monster eller ikke, brøle høres ifra kjellerna. Selger ned dem ikke før det kjøres ut et stengkjerna. Vi er monstre og levende. Monstre og monstre, sykt og faen. Du blir jaget av et monster. Daga lager sitt av blomster. Finnes ingenting som blomster. Du blir jaget av et monster. Du blir jaget av et monster. Flagga laget sitt av blomster. Det finnes ingenting som blomster. Du blir jaget av et. Jeg må jo si at jeg synes det er ganske så tøft å sitte her i lag med hip- og hop-alibiet til Nord-Trøndelag. For dere er det, Skei og PT. Takk for det. Ja, jeg kan jo si det sånn. Er det mange flere enn dere som driver seriøst med hip-hop? Det er jo mange som driver med hip-hop, men kanskje ikke den sjangen vi driver med. Vi er litt mer inne i pop- og rock-sjangeren, mens det finnes ganske mange som driver med den gamle, elementære hip-hopen enda. I Nord-Trøndelag også? Ja, det er nok det. Men Skei og PT, hvem er det? Hvem er det som er bakom det artistnavnet? Det er jo Kristoffer her da, med etternavnet Skei. Og så er det meg, Per Thomas, som blir forkortelse av PT da. Mm. Så dere skal beskrive dere da, som personer. Hvem er dere da? Nei, kreativ kanskje. Kreativ og... Ja. Eventyrlisten. Ja. Vi er alltid på søk etter noe nytt og artig. Og... Nysgjerrig. Ja, det skaper kreativiteten i oss, tror jeg. Ja.
At vi alltid liker det nysgjerrige litt, som vi ikke vet ligger fremme her. Mm. Dere har hatt 10-årsjubileum i lag som artister. Mm. Hvordan startet det? Begynn med nesten du da, for at det var du som oppdaget meg. Ja, ja, det var det. Det var jeg som oppdaget han. Nei, det var... Jeg gikk vel i 10. klassen. Ja. Sirskum, ja. Og så hadde han laget låt med to andre kompiser. Og da trodde jeg at jeg var den eneste som satt på gutterommet og hørte på sånn type musikk. Men det var jeg tydeligvis ikke. Så jeg spurte han på det nettforumet som jeg hørte låta på, om vi kunne prøve å lage låt, og det sa han var greit. Og så laget vi, og så bare sa det pang. Og da fullførte vi etter det. For dere er Steinkjer-gutta, begge to. Ja. Men har dere gått på skole i dag? Delvis. Vi gikk jo på samme ungdomsskole, men noen år er gamlere. Og vi gikk på samme videregående også, da. Men nå året er over, så... Mm. Men alle er i lag, nei. Nei. Men hvorfor hiphop? For min del så startet vel med... Jeg hørte egentlig mye på egentlig rock før. Men så kom broren min hjem med en Eminem-CD. Og jeg ble bare sånn... Slått i gulvet, skal jeg si, ja, hvor kult det var. Så begynte jeg å høre på norsk rap etterpå. Klovner i kamp og de gamle greiene der. Så bare... Jeg digget liksom, så jeg ville begynne å lage selv. Så begynte jeg å lage beats og sånn. Sånn startet man i hvert fall jeg med hiphop. Men hva er du like med da? Hva er det som trigger deg? Altså, i hvert fall som det var før, så var jeg... tekstene, rett og slett. Det var så ærlig og rett frem og hardt slående, egentlig. Det var liksom, du hadde ikke hørt det før. Så, og beatsen da, det var jo kult. Og, nei, det bare digget rett og slett fra første lytt, egentlig. Mm. Etter meg så startet det litt det samme. Jeg så musikkvideoen til Klovner i kamp, bare midt i smørøyet ungdomsprogrammet. Mm. Så tenkte jeg, det var kult. Det var på norsk, for det første var jeg på norsk. Jeg har ikke hørt noe mye av det engelske heller før jeg, da, før jeg hørte det norske som trigget meg. Da. Og da begynte jeg å skrive selv. Da. Og så tror jeg at hiphop, på grunn av at jeg ikke kan spille noe instrument. Jeg har aldri hatt noen foreldre som ville ha meg noe korps eller noe sånt. Så jeg har aldri lært meg liksom det musikalske, så da tror jeg kanskje hiphop er en lett måte å få ut det kunstneriske på. Da. Hvor mye jobber dere med tekstene? Egentlig ganske mye. Ja. Det er jo det som folk hører på. Hvertfall hiphop, det er jo kanskje det som er viktigst. En bra tekst er egentlig viktigere enn en bra melodi. Ja. Selv om vi egentlig har veldig mye melodi i låtene våre, så har du egentlig... Den old school hiphopen hadde ikke mye melodi, det gikk rett frem. Men der var teksten veldig sentrert da. Men vi har beste av begge verdenene da. Prøver å få til hvertfall. Leker dere litt med ord i prosessen da, eller? Ja. Vi kan jo skrive ett ord, for eksempel, og så prøver du å skrive 10 ord som rimer. Altså, trenger ikke rim eller da, men som kan flyte på det ordet. Så du prøver alltid å finne forskjellige måter å bruke sammensatte ord, motsatt vei, for eksempel. Sammensatt og satt sammen, for eksempel. Det er sånne ting som bare gjør til at det får en sånn bølge, da. Og tørke svetten kjem meg til hekton ut og hast for folket venter og du har stått og ventet for du har mye å si så jeg åpner døra det står du og smiler høy du ble så tydelig glad jeg ble så sinlig skremt for jeg kobler ikke hvor jeg setter smilet hen før du åpner munnen om du spør så fint om jeg husker og om jeg vil bli en del av livet ditt du spør om jeg kjenner deg igjen og kanskje jeg sett deg før men hvor hen jeg vet hvem du spør om jeg synger deg igjen og kanskje jeg sett deg før men hvor jeg vet ikke hvem du åpna på matens gård jeg var på byen det var gutta damene deres der og dama mi så kom det bort med planene dine og laget styr men ærlig tatt jeg har en tid til en som dere drama queen du ser vi har en 40, jeg aner ikke har et kontroll over skjelettene i skapet mitt du kikker rart på meg, jeg ser deg gå så snur du om, så kommer du bort til meg og spør om jeg kjenner deg igjen
kanskje sett deg før, men hvor hen? Jeg vet ikke hvem du spør om jeg finner deg igjen. Men kanskje sett deg før, men hvor hen? Jeg vet ikke hvem du år. Innenfor de 10 årene, hva vil dere si har vært høydepunktene? Må vi starte med UKM, må vi ikke? Det var første i hvert fall. Ja. Vant med ungdom- og kulturmønstring. Og meldte på en fjerde og siste låt av ren tilfeldighet i 2005. Og den fjerde og siste låta den gikk vi til landsfinalen med. Og det var første gang vi var på UKM og kom så langt. Det var liksom gjennombruddet vårt. Og så videre så har det vært sånn, både små og store jobber litt overalt. Mm. Og så var det i fjor da. Ja, det er mye høydepunkt egentlig. Veldig mye sånn, å plukke litt her og der. Sånn, ja. En gang vi solgte ut to konserter oppe i Stjørdal, langt oppe i skogen der liksom. Ja. Det var spesielt. Ja, da kom til plassen og så tenkte vi at okay, her blir sikkert en av de kjedeligste jobbene vi noen gang har gjort. Og da selgte vi ut, ja, 550 billetter, og de hadde maks latt å ha inn en 300. Så var jo folk fra scenen tilbake i salen hele konserten. Så det var støggartig. Så har dere spilt inn musikk som ligger ut på Spotify og ja. Andre sånne? Spotify, iTunes, Vimp, alle de digitale kanalene egentlig. Spotify har vi jo 1,7 millioner avspillinger på, så det er jo kjempebra. Wow. Mm. Er det mange nordtrønderske artister som har det? Ja, altså, det av de største så er det. DDE og sånn har jo veldig bra. Men sånn, hvis vi setter oss opp mot dem igjen, så ligger vi faktisk veldig høyt da, på avspillingen. Det er jo de artisterne som kommer fra Trøndelag som har vunnet Spellemannspriser mer til, har mye mindre avspillinger enn oss. Så det er litt artig. Men det har kanskje litt med brukerne å gjøre en av programmene og digitalisering og sånn. Det er forhold til musikksjanger også, da. Men det er veldig bra, ja. Jeg er veldig fornøyd med det. Mm. Ikke verst, synes jeg ikke. Og så vet jeg at dere har vært de trønderske mestre i rock. Mm. Det er jo egentlig ikke rock, hiphop, er det? Pop og rock heter det. Pop og rock. Ja, vi er jo pop-rock-inspirert folkerett. Ja. Så da har vi både poppen og rocken. Ja. Nei, vi vann plutselig. Det var veldig uventet, egentlig. Ja. Vi meldte oss på Trøndersk Mesterskap i pop og rock. Og så tok vi med oss bandet, og så spilte vi en låt. Og trodde liksom, nei, her går ikke an å vinne. Det var så mye flinke folk der. Mm. Og så ja, trommisen var jeg som for. Ja, imot time. Ja. Han tok med seg backing tracks, og det vi bruker når vi spiller. For å få dere synt-lydene som vi ikke har noe synt i, så er vi på backing tracks. Han hadde stor bil som tok med seg gitarene til gitaristen og bassen til bassisten. Og vi ble igjen. Og gitaristen og bassisten ble igjen også. Og så for vi hjem og ventet, for at vi var nesten først, vet jeg. Mm. Og så, for det kom til å være 4-5 timer, så vi for hjem i mellomtiden. Og tenkte, nei, kanskje vi må for og nedover igjen og høre da, hvordan det gikk. Og så begynner dommerne å lese opp topp 10. Og så kommer vi til topp 2, og det var ikke oss. Tenkte vi, det var vanvitt lel. Hvorfor får vi ned? Vi kunne liksom ha vært hjem. Mm. Så ropte de oss opp. Ropte de seg opp etter til slutt, og da stod det så, hæ? Skjei joggebuks. Jep, trua. Ja. Og uten trommis, uten backing tracks. Så vi hentet inn en trommis som vi vestet av, som hadde hørt litt på låtene våre. Så lånte vi instrumentet til noen andre av deltakerne. Og så måtte vi spille låta på nytt. Så... Men det viktigste var at vi fikk den pokalen lel. Hvor ligger ambisjonsnivået for fremtiden?
Det ligger som det alltid har gjort ganske høyt. Vi vil jo fram og ut og spille og prøve å leve av det, men det er jo en vei dit også, å komme seg dit. Så vi jobber nå hardt for å... Vi har masse låter på gang nå som vi håper kanskje slår av. Vi kommer oss ut. Vi har alltid sagt det helt fra starten av at målet vårt er til slutt at det har vært så bra selt at vi står på VG-lista på Rådhusplassen og foran 60, 70, 80, 90, 100 000 der. Det er jo fortsatt et mål, det. Vi har jo ikke gjort det ennå. Det er jo bare en del av kaka, selvfølgelig. Lengst mulig. Lengst mulig. Det høres veldig bra ut. Jeg ønsker dere masse lykke til. Tusen takk. Takk for det. Yo, back in business, jeg så bedre priser. Skjei var en tjorn i pis og dreggen viser. Tar ut cash, største navnet i avisa. Skjei og siger raskar en bookings bensinpriser. Yeah, Tommy gir meg hoda, masse koste koda. Står på spill når du cheater med koda. Skjei var fly like døren, landa på jorda. Når damer ser meg, jeg spilte et ass og snø i sola. Jeg skal vise freestyle med alle tisa. Finn en wannabe i veien og spiser. Check it, belly taktik og vi skal vise mann. Jeg er cool fyr, jeg er iskall. Jeg bruker rette ord. Hvis du kjenner disse meg, bytter fett med mot. Du ble drept mot noe, fy faen din taper du delt en stort. Du er ikke engang verdt noe battle mot. Det er skjeier som snakker. Jeg er skjeier, det blir de som kikker. Jeg er per, det er kapten på skuta. Jeg er kapten med skipen på jorda. Jeg er skipper. Når vi to mikke kikker på takta, så flyt skipet videre mot nye skatter. I kept. Jeg spøtter giftig, du grep negne grøftig. Og riktig, ter mekker tracks med litt shitty. P-boy har kontrakt med fitte skriftig. Skjert bot og gutta sprytter greia 50-50. Jeg viser deg hvor rommen står, vi er. Jeg kjenner deg ut og inn som en samleie. Bare går da flaks, dame, du blir hjert snod til dags. Du er maks, det står sjukka som Pepsi Max. Nå på din gutter kommer med ikke bad days, platte shit. Med gutten vi har gjemt en homse i skaffet ditt. Jeg liker deg ikke, så hold deg back. Jeg er som Gwen Stefani, ikke no holopack. Jeg takler ut som du har blitt flitt opp på mikken. Om jeg stopper hodet ditt i en mikrobølge. Ombytte i deg masse knikk. Og stemmen din med en dårlig versjon. Og snu på hits, det er skjei og så snakker. I can't, det blir de som kikker. I can't, det kapten på skuta. I can't, det skipen på jorda. I skipper. Så vi to mykje kikker på takta. Så flyt skipen videre mot nye skatter. I can't, I can't, I can't. Fred og runde, bunne, kjærlighetsstunde. Uten drugs, snob, så skiter vi og synde. Benne tundra, om man putter Kina putt i kjeften din. Hadde ikke kunnet lukta lytte. Spesifisert og eksklusive. Du kommer skjei og be seg menneskive. Og du er vårt mest viktige fan. S.O.B. har nok Norges mest viktige fan. Jeg kommer en veldig bra kar, han er en grad kar. Ikke takk gist, jeg sprer seg som du må avklare. Når en glad kan skjeide, og du er tabar. Dette helsa iskaller i Svalbard. Vis med musene sitt som lusbugger. Hold deg vekk til den tis og en støvsuger. Hvis du syns det er litt sin med støvskugger. Og kjeften din bytter lille rusbrus. Min bruker det skjeier som snakker. I can't, det biter som kikker. I can't, det kapten på skuta. I can't, det skipper på jorda. I skipper. Når vi to mykker kikker på takta. Så flyt skipper videre mot de er skatta. I can't, I can't, I can't. Det er skjeier som snakker. I can't, det biter som kikker. I can't, det kapten på skuta. I can't, det skipper på jorda. I skipper. Når vi to mykker kikker på takta. Så flyt skipper videre mot de er skatta. I can't, I can't.
at å snakke. Ai, sjekk det bit i som kikke. Ai, tør det kapten på skuta. Ai, kapten og skipen på jolla. Ai, tippa. Når vi tom ikke kikker på takta, så flyt skipen videre mot de skatta.